Først skal vi til den omstridte ølsaken som pågår i Volda. Og for på kveldens kommunestyremøte skal politikerne i Volda forsøke å sette et endelig punktum for denne omstridte saken. Etter det nærsynet forstår, går det mot ølsalg i butikkene. Men ølsaken dreier seg ikke utelukkende om alkoholpolitikk. Kveldens vedtak får også konsekvenser for Voldas kultur- og idrettsliv. Ølsaken i Volda er omstridt, og her er det mange interesser. Ølutsalget i Ørsta vil fortsette med å selge øl til voldingene. Det er også en knallhard handelskamp mellom Ørsta og Volda. Handelsstanden i Volda vil ha ølutsalg i butikkene, blant annet for å stoppe handelslekkasjer til Ørsta. I kveld kan saken bli endelig avgjort. Signal fra hektisk møteaktivitet de siste dagene tyder på at det blir ølsalg i butikkene. I så fall vil kultur- og idrettslivet i løpet av de to neste årene gå glipp av om lag 1 million kroner i støtte fra ølutsalget i Ørsta. Politikerne de dekker seg bak om kulturlivet for å slippe å ta en avgjørelse som kan komme Volda til gode. Det er en feig måte å håndtere saker på. Jeg mener det at de dekker seg og vil spare penger på kulturbudsjettet fordi at vi skal få ølpenger fra Ørsta, og så bruker de det som en brekkstang for at de skal slippe å ta i avgjørelse der butikkene i Volda skal få ølsalg. Hva mener så voldingene selve? Nei, ølsalg i butikkene. Hvorfor det? Det er jo lettere da. Jeg var ølsalg i butikkene. Butikkene? Den saken er såpass, var så lenge bråket til nå at de må bestemme seg for et eller annet.